Tusen takk for invitasjonen til å komme hit på Hjertet for Israel. Dette har vi gledet oss til, veldig. Og jeg skal ha en bibeltime nå i formiddag og i morgen formiddag. Og det to temaer som jeg spesielt tenkte å stanse for. Og det ene tar vi i formiddag. Og bakgrunnen for det at jeg lenge har gått og tenkt på den moderne staten Israel og hvordan den passer inn i det profetiske ord og i endetidsbildet. Og det forskjellige meninger om det, nemlig. Og jeg må innrømme at jeg har også vært ganske usikker. Liksom, hvor skal man plassere den moderne staten Israel? Er det en oppfyllelse av profetordet? Er det ikke? Hvis det hvor mye og hvordan henger det sammen? Så jeg tenkte at vi nå en stund skulle se litt på hva Bibelen sier om den moderne staten Israel i Bibelens profetier. Men la oss først be. Himmelske Far, vi takker deg for ordet ditt som vi har i dag. Takk at du har åpenbart deg gjennom skriftene, og takk at vi kan få lese ditt ord med den hellige ånds lys og åpenbaring, og det ber vi om i formiddag. Vær oss nær, Herre, gi meg ord og tale, og gi oss nåde til å lytte. I Jesu navn. Amen. Jeg tenkte at vi skulle begynne, det blir faktisk en god del bibellesning her i formiddag, og for å gjøre litt enklere, kanskje, så kommer bibelskriftstedene på veggen her. Så hvis det gir kontrast nok, så kan du gjerne følge med her. Og dette blir jo da tatt opp på video, så du kan også se det der hvis du vil gå tilbake og studere litt nærmere. Det første skriftstedet hentet ifra profeten Jesaja, kapittel 11, og vi leser der i Jesu navn. På den dag skal det skje. For andre gang skal Herren rekke ut sin hånd for å vinne tilbake resten av sitt folk, de som igjen, fra Assur og Egypt, Patros og Kush, Elam og Sinear, fra Hamat og øyene på havet. Han skal reise et banner for folkeslag og samle de bortdrevne av Israel, og de spredte av Juda skal han føre sammen fra de fire verdenshjørner. Og vi leser ifra Jesaja kapittel 12. Det et kort kapittel, så vi leser alle versene der. Jeg priser deg, selv om du var vred på meg, din vrede vendt bort, og du trøster meg. Se, Gud min frelse. Jeg tillitsfull og frykter ikke. For Herren min styrke og lovsang. Han ble meg til frelse. Dere skal øse vann med glede av frelsens kilder. På den dag skal dere si, pris Herren, påkall hans navn, gjør hans gjerninger kjent blant folkene, forkynn at hans navn opphøyd. Lovsyng Herren, for han har gjort storverk. Gud kjent over hele jorden.
Rop av fryd och jubel, du som bor på Sion. För stor är Israels helige mitt ibland dig. Amen. När det gäller synet på Israel och det profetiska ord, så är det många olika uppfattningar som jag nämnde. Och jag tänkte att se närmare på fem olika perspektiv, fem olika uppfattningar av den moderna staten Israel. Och det första perspektivet kan vi gärna kalla för ersättningsteologernas perspektiv. De ser nämligen den moderna judiska staten kun som en vilken som helst annan statsdannelse och vilken som helst annan tillfällig händelse i historien, helt utan att det är en uppfyllelse av någon av Bibelns profetier. Och de hävdar att då Israel förkastet Jesus som sin messias, så var Gud färdig med Israel. Selv om inte de vill kalla sig för erstattningsteologer, så är preteristerna hellre det synet. Allt skedde i år 70. Då förkastet Gud Israel. Färdig med Israel. Ufattligt att någon till och med pinsevänner kan gå på den förförelsen. Alla löftene som Gud gav till Israel i följe härlighets- eller erstattningsteologerna blev då överfört till den kristna kyrkan. Och de hävdar att det finns ingen ouppfyllda profetier om Israel och det är ingen framtidig upprättelse eller genupprättelse av Israel. När erstattningsteologerna blir spurt om vad som ligger bak denna världsomspännande samling av det judiska folk, så svarar de att Bibeln må inte tolkas bokstavligt, men att det är ett bildligt uttryck för hur alla de utvalda blir samlat in till en kristna kyrka intill talet är fullt. Det var det första perspektivet. Det andra perspektivet hävdar att det vill finnas sted en framtidig genupprättelse av Israel i det lovade land, men att det är vanskligt att få den moderna judiska staten, alltså det Israel vi ser för oss idag, att det ska vara en uppfyllelse av Bibelns profetier. Och grunden till det är att dessa profetierna beskriver en ändlig samling av Israel som en troende nation som tar emot sin messias. Och ser man på dagens Israel, så är ju inte Israel som nation en troende nation. Jag menar, i Tel Aviv är ju Pride-huvudstaden i världen, för exempel. Och så den framhäver sig inte som nation med att de har tagit emot messias. Men, och kronologin här är alltså, i följd det andra perspektivet, en national omvändelse efterföljt av en national genupprättelse. De som har detta andra synet är ju eniga med erstattningsteologerna och erstattningsläraren med att de tror på en framtidig genupprättelse. Men de är eniga med dem när de hävdar att den moderna staten Israel är en av historiens tillfälliga händelser och inte relevant för Bibelns profetier. Det var det andra synet. Och jag kan tänka mig att en del kristna har det synet idag också. De ser på staten Israel idag, sammanlignet med hur staten ska vara en gång i framtiden, hur de tar emot Messias. Och så är det en mismatch. De får inte detta till att stämma. Det tredje perspektivet hävdar att dagens Israel är den ändliga genupprättelsen av nationen och begynnelsen på uppfyllelsen
av profetiene om endetiden. Og de hevder da at det vil komme flere og flere jøder tilbake. Vi hjelper jødene hjem mer og mer, samles mer og mer, inntil de opplever en nasjonal gjenfødelse før Messias kommer tilbake. Og det som er viktig i forbindelse med dette tredje synet, det er at de hevder at profetier i Bibelen som forteller om trengsler, vrede og trengselstid allerede er oppfylt gjennom alle pogromene gjennom historien, og ikke minst nazistenes holocaust. Og det er mange kristne som har det synet. Og jeg lurer faktisk på om ikke jeg også hadde det, inntil ikke for lenge, så lenge siden. Så det er ganske tilforlatelig. Men gransker man skriften litt nøyere, så ser man det er ikke helt korrekt. Det er noen detaljer som mangler i det synet. Det fjerde perspektivet anerkjenner at det er to separate tilbakekomster, men de er usikre på hva dette egentlig betyr. Så det femte perspektivet, som jeg bare må si, jeg har ikke hatt det veldig lenge, men jo mer jeg har studert ordet, og også sett hva andre skriver om dette temaet, så ser jeg det er noen detaljer i profetordet hvor alt passer sammen, og hvor vi kan si dagens moderne Israel hører hjemme i Bibelens profetier, og vi kan finne spor etter det. Og så derfor altså det femte perspektivet innebærer at dagens moderne Israel er en del av en tilbakekomst i vantro. Men det er ikke den endelige tilbakekomsten som også en hel del profetier taler om. Det jødiske folk ble samlet ut av holocaust. Holocaust vrede, hvor 6 millioner jøder ble drept. Og holocaust, forintelsen, de entløsung, som Hitler sa, det var bakteppet for at den moderne staten Israel ble opprettet. Selv om noen spekulerte på å tilby jødene et hjemland i Uganda, så sa heldigvis Sionistkongressen nei takk til det. Så de fikk et hjemland i sitt eget gamle hjemland, Eretz Israel. Og da skal vi lese Esekiel kapittel 20, fra vers 34. «Jeg skal føre dere ut fra folkene og samle dere fra landene der dere nå er spredt med mektig hånd, utrakt arm og utøst harme.» At denne samlingen som Esekiel der snakker om ikke er en samling i tro, men en samling i vantro, kan vi se ut fra det faktum at Gud gjør det med mektig hånd, med utrakt arm og med utøst harme. Så denne tilbakekomsten som beskrives der i Esekiel 20, vi kan si at det er en tilbakekomst ut av vrede. Vreden som Israel har opplevd opp gjennom historien, den vandrende jøden i Europas historie. Helt fra utryddelsen i Spania under inkvisisjonen, og Østeuropa, og Russland, alle disse forfølgelsene, det er en tilbakekomst ut av vrede, og
Och detta är det speciella som för många Israel vänner är vansklig till vrede. Det ligger inte bara vrede bak, men det ligger också vrede föran för detta folket. Hade det bara lagt en vrede bak, hade det bara varit utryddelseslägrene som låg bak, men det ligger också något föran. Men det kommer vi till. Det kan alltså inte vara snack om flera slike samlingar från de fyra världens hjörner. För vi läste i Jesaja 11, vi tar det en gång till. I Jesaja 11. På den dag ska det ske för andra gång. Alltså, här snackar Jesaja om den andra tillbakekomsten. Tillbakekomsten i tro. Och det är den andra av två. Då må den första vara den som vi läste om i Jesekiel 20. En tillbakekomst i vantro. För de, som Jesaja säger, på den dag ska det ske, för andra gång ska Herren räcka ut sin hand för att vinna tillbaka resten av sitt folk, de som är igen, från Assyr och Egypt, Patros och Kurs, Elam och Sinjar, från Hamat och öjene på havet. Han ska rejsa ett banner för folkeslag och samla de bortdrevna av Israel, och de sprette av Juda ska han föra samman från de fyra världenshjörner. Så här profeterar alltså Jesaja om en ändlig världensvid tillbakekomst i tro. Som en förberedelse för välsignelserna i det messianska rike, i tusenårsrike. Och han kallar denna tillbakekomsten alltså för den andra. Med andra ord är denna sista tillbakekomsten en tillbakekomst i tro och välsignelse. Hvor de ska få bli till välsignelse för en hel världen. Den första tillbakekomsten kan omöjligt vara en vara hemkomsten från Babylon. Eftersom det inte var en tillbakekomst från alla världens fyra hjörner. Det var det vi vill kalla det idag, en migration av ett folk från ett område till ett annat område. Från Babylon till Juda. Men Bibeln här fortäller om en världensvid tillbakekomst från alla världens hjörner. För andra gång ska Herren räcka ut sin hand för att vinna tillbaka resten av sitt folk. Jesaja 43. Där läser vi: för fram det folket som är blint men allikevel har ögon, och de döva som likevel har öron. En tillbakekomst av ett folk som är blint, lever i synd, men likväl har öron och ögon. Alltså, konkluderar jag för det första. Jag har en 3-4 sådana konklusioner i denna bibeltimen. Och den första konklusionen lyder: Bibeln beskriver två tillbakekomster. En i vantro och en i tro. Därför har den moderna staten Israel en plats i Bibelns profetier. Det är alltså en tillbakekomst i vantro. Men den är nöje beskrevet i profetordet. Det är flera nyckelskriftsteder som fortäller om Israels världensvida tillbakekomst i vantro. Och jag ska ta tre av de bibelstederna. Tre bibelsteder som fortäller hur Israel ska komma tillbaka i vantro, ut av vrede, för vrede. Och det första är i Jesekiel kapitel 20. Där läser vi: så sant jag lever, säger Herren Gud, sannolig, med mäktig hånd, utdragt arm. Lägg märke till det här, jäntar faktiskt Jesekiel det samma som vi läste i Jesaja. Sannlig med mäktig hånd, utdragt arm och utöst harme ska jag härska över dere. Jag ska föra dere ut från folkene och samla dere från landene där det nu är spredt. Med mäktig hånd, utdragt arm och utöst harme.
Jeg skal føre dere ut i folkenes ørken, og der skal jeg dømme dere, ansikt til ansikt, på samme måte som jeg dømte deres fedre i ørkenen. I landet Egypt, jeg vil dømme dere, sier Herren Gud. Jeg skal la dere dra forbi under hyrdestaven, og jeg skal føre dere inn i paktens bånd. Jeg skal rense ut opprørene blant dere, og dem som synder mot meg, skal jeg føre dem ut av landet der de bor, men de skal ikke komme inn i landet Israel. Da skal dere kjenne at jeg er Herren. Det jødiske folk vil altså bli ført inn i en nasjonal frelse. Legg merke til det. Ikke som enkeltpersoner. I dag er det jødiske folk velkommen til å ta imot Yeshua HaMashiach og bli kristne. Da blir de med i menighetens bortrykkelse, før den store trengsel. Men her er det snakk om å bli frelst som nasjon, som et folk. Da vil det være en ny nasjon, en gjenfødt nasjon, som får lov til å komme inn i landet under kong Messias for den endelige gjenopprettelsen. Så det første som forteller om en samling i vantro for en renselse som ligger foran. Det andre står i Esekiel kapittel 22, og der er det snakk om at Israel skal samles i Jerusalem. Igjen kom Herrens ord til meg, og det lød så: Menneskesønn, Israels hus er blitt som slagg for meg. De er alle sammen som bronse, tinn, jern og bly midt i en smelteovn. De er blitt slagg av støv, derfor slagg av sølv. Derfor sier Herren Gud, fordi dere alle er blitt slagg, se, derfor skal jeg samle dere midt i Jerusalem, slik en samler sølv, bronse, jern, bly og tinn midt i en smelteovn, for å blåse ild på det og smelte det. Slik skal jeg samle dere i min vrede og i min harme, og jeg skal la dere bli der og smelte dere. Ja, jeg skal smelte dere og blåse min vredes ild på dere, og dere skal smelte midt i den. Som sølv smeltes midt i en smelteovn, slik skal dere smeltes midt i den. Da skal dere kjenne at jeg, Herren, har utøst min harme over dere. Tilbakekomsten her i Esekiel kapittel 22 er en samling i vantro. For Israel beskrives som full av bronse, tinn, jern og bly, altså slagg som trenger å renses ut. Og de samles for en kommende tid av Guds vrede, som skal utøses over dem, i den hensikt å smelte dem og rense dem. Og som en renset og troende nasjon vil de vende om til Herren. Så du ser denne tilbakekomsten som er i dag, en tilbakekomst i vantro. En del av det, de vil være med i denne tilbakekomsten, ytterligere tilbakekomsten, i tro som venter der fremme. Det tredje som understreker dette med tilbakekomst i vantro, finner vi i Esekiel kapittel 36. Esekiel er jo primært opptatt av Israels gjenfødelse, men han gjør det klart at det skjer en tilbakekomst før gjenfødelsen. Det er i Jesaja 36 fra vers 22. Si derfor til Israels hus, så sier Herren Gud. Det er ikke for deres skyld jeg gjør dette, Israels hus, men for mitt hellige navns skyld. Det dere har vanhelliget blant folkeslagene der dere kom. Jeg skal hellige mitt store navn, det som har blitt vanhelliget blant folkeslagene. Det er dere som har vanhelliget det blant dem. Folkeslagene skal kjenne at jeg er Herren, sier Herren Gud, når jeg blir helliget
Mitt iblant dere får øynene på dem. For jeg skal ta dere fra folkeslagene og samle dere inn fra landene, og jeg skal føre dere inn i deres eget land. Veldig interessant det som står her i dette verset, eller i disse versene, om at når Gud samler Israel fra folkeslagene, hvor de har vanæret hans navn, så gjør Gud det for sin skyld, for å vise seg rettferdig, ikke bare for Israel, men for hele verden. Så langt har disse profetiene snakket om en tilbakekomst i vantro, som en forbilde for dom, mens andre har fortalt om en tilbakekomst som en forbilde for til velsignelse. Men disse profetiene har ikke slått fast når dette skal skje. Altså, når skal denne tilbakekomsten i vantro skje? Jo, det vil bli en samling før trengselstiden. Altså i den tiden vi lever i nå. For trengselstiden, i betydningen Jakobs trengsel, den store trengsel, er framtid. Selvfølgelig vet vi at kristne, brødre og søstre, i dag, mens vi sitter her, må gi sitt liv for Jesus Kristus. Men den store trengsel er en helt spesiell betegnelse på en trengselstid som ligger i framtiden, og som primært gjelder Israel, selv om den berører hele verden. Det er en profeti, eller en profet, som fokuserer på hendelsesløpet, nemlig Sefania kapittel 2. Der i Sefania kapittel 2 så leser vi: Samle dere, kom sammen, du skamløse folk, for det som er fastsatt trer i kraft, og dagen fyker bort som agner, før Herrens brennende vrede kommer over dere, før Herrens vredesdag kommer over dere. Tidligere der i Sefania, så beskriver profeten noen som skal skje på Herrens dag. Mens her skjer han noe som skal, beskriver han noe som skal skje før Herrens dag. Herrens dag er jo den vanligste betegnelse på trengselstiden i det profetiske ord, eller den store trengselen. Så Herrens dag er en helt bestemt betegnelse på en helt spesiell periode i det profetiske ord. Kristi dag er noe annet. Kristi dag, det er når Jesus kommer i skyen og henter sin menighet. Herrens dag, det er trengselstiden, den store trengsel som primært rammer Israel, men som berører hele verden. Det kan du se i Åpenbaringen, spesielt fra kapittel 6 og utover. Her får profeten beskjed om å forkynne, og Israel får beskjed: samle dere, dere skamløse folk. Det er altså tydelig at de som skal samle seg, er et folk som ikke har omvendt seg til sin Gud. Det er et skamløst folk som ikke skammer seg av sin synd. Og i vers 2 er ordet før brukt 3 ganger i forhold til trengselstiden. Og den siste kalles da for Herrens vredesdag. Så mens Esekiel primært beskriver Israels gjenfødelse og gjør det klart at tilbakekomsten vil finne sted før gjenfødelsen, så forteller denne teksten her om en samling i vantro før trengselstiden virkelig begynner. Ja, her er det tre interessante temaer som vi skal berøre. Du kan si at det er tre tilstøtende tema som har stor betydning for hvordan vi skal utlegge profetordet. Og for oss, holdt på å si oss som er her, i hvert fall, ja, så tolker vi Bibelen bokstavelig. Vi leser Bibelen som man leser en hvilken som helst annen tekst
och tolkar ut från det som står. Men det att Bibeln, det att vi tolkar Bibeln bokstavligt betyder ju inte att Bibeln inte brukar bilder och illustrationer, så att du må spöra vad ligger bak detta bilde. Men vi tolkar alltså Bibeln grammatiskt riktigt utifrån som det står. Och då, och det har stor betydning för hur man ska tolka dessa tre temana. Det första, när starter trängselstiden? Det andra, när sker byggingen av det tredje tempel? Och det tredje, när sker den invasionen som beskrives i Ezekiel 38-39, alltså Gog och hans herre? Disse tre spørsmålene ska vi försöka att finna svar på. Det första, när starter trängselstiden? Ja, då må vi ju självklart slå upp i det gamla kända kära skriftavsnittet i Daniel kapitel 9 och läsa ifrån vers 24 till vers 27. 70 uker är fastsatt för ditt folk och för din helige by, till att inkludera överträdelse, till att göra slut på syndene, till att göra soning för missgärning, till att föra fram evig rättfärdighet, till att besegla syn och profet och till att salve det allerheligste. Därför ska du veta och förstå att från ordet om att genrejsa och bygga upp igen Jerusalem går ut intill Messias, fyrsten, kommer, skall det vara 7 uker och 62 uker. Gaten och vollgraven ska bli byggd igen, men i tider med trängsel. Efter de 62 ukerna skall Messias bli utryddet. Ingenting skall han ha. Folket till en kommande fyrste skall ödelägga byen och heligdomen. Slutten på det ska komma med en flom. Intill änden skall det vara krig. Ödeläggelser är fast bestämt. I en uke ska han stadfästa en pakt med de många. Mitt i uken skall han göra slut på slaktoffer och grödoffer. På avskylighetens vinge ska det komma en som ödelägger. Det ska vara in till den fastsatte änden ska bli utöst över den som ödelägger. Tack ska du ha, broder. Det första, de första 483 år av disse 490 är uppfyllt i historien och blev avslutet vid Kristi första komme. Men det är framdeles en uke igen. Och här delar ju bibelfortolkarna sig i vart fall i två grupper. De som hävdar att Daniels 70 årsuke fortsatte kronologiskt lika efter de andra, slik att detta här är ting som hände under romerna. Jag tar avstånd från den tolkningen, även om jag skönjer att de då tolkar de första åren. De första 69 årukene tolkar de bokstavligt, men så plötsligt börjar de att bildliggöra allt sammen. Så jag väljer att göra som de flesta fortolkare som går ut från en bokstavlig utläggelse av profetordet. Daniels 70 åruke är framtid. Det är en uke igen. Och då är spörsmålet, vad vill vara det speciella? Vilken händelse är det som markerar starten på den 70:e åruken? Svaret finner vi här i det vi nettopp läste i vers 26 och 27. Och där i vers 27 står detta pronomen han. Och han där pekar tillbaka på en kommande fyrste i vers 26. Så fyrsten som ska komma och han som ska stadfästa pakten är alltså en och samma person.
nemlig Antikrist. Det er ikke Kristus som er han. Han er ikke fyrsten til en kommende folk. Og den pakten som ble stadfestet er ikke den nye pakt, som en del tror. Dette er framtid. Han er Antikrist. De siste 7 årene vil altså begynne med en avgjørende hendelse. Signeringen av en 7-årspakt mellom Israel og Antikrist. Og denne pakten vil være av militær karakter, som vil sikre Israel fred og trygghet. Og slik jeg tolker profetordet, så er det denne hendelsen som markerer starten på trengselstiden. Ikke menighetens bortrykkelse, men menigheten må være rykket bort før det kan skje. For menigheten bare at det som holder igjen ryddes av veien. Menigheten som en bevarende faktor og en bevarende makt holder igjen før syndens menneske, Antikrist, kan stå fram i full statur. Jeg tror ikke at man kan si at den hellige ånd fjernes fra jorden. For man kan jo bli frelst etter bortrykkelsen. Det finner man jo flere bevis på i Johannes åpenbaring, blant annet. Men denne signeringen av pakten markerer altså starten på trengselstiden, og da er menigheten borte. Om det går en periode fra menighetens bortrykkelse til Antikrist signerer pakten, det vet jeg ikke. Det kan skje ganske snart etterpå, men det skjer i hvert fall etterpå. Bortrykkelsen kan skje når som helst. Og det tror jeg det er viktig at vi som troende folk og menighet holder fast ved. Det vi rent teknisk kaller for Jesu Kristi immanens. Jesus Kristus kan komme igjen når som helst og hente sin menighet. Ja, men er det ikke noen tegn som skal oppfylles før? Etter at Israel har fått igjen sitt land og begynt å samles der, så, og spesielt etter 1967, altså seksdagerskrigen, så ser ikke jeg noe annet som skal oppfylles før Jesus henter sin menighet. Daniel, kapittel 9, som vi nettopp leste her, gir oss det menneskelige perspektivet på pakten som starter trengselstiden. Men Jesaja 28 gir oss Guds perspektiv. Og det er et helt annet. Så les bare, eller hør bare her, Jesaja 28. Hør derfor Herrens ord, dere spottere, dere som hersker over folk i Jerusalem. For dere har sagt, vi har sluttet en pakt med døden og gjort en avtale med dødsriket. Når den susende svøpen farer forbi, skal den ikke nå oss, for vi har gjort løgnen til vår tilflukt, og vi dekker oss under falskhet. Derfor sier Herren Gud dette, se, jeg legger en sten til grunnvoll i Sion, en prøvd sten, en kostbar hjørnesten, en fast grunnvoll. Den som tror, haster ikke. Jeg skal gjøre rett til målesnor og rettferdighet til loddesnor. Hagle skal feie bort den tilflukten de har av løgnen. Vannene skal skylle over skjulestedet. Deres pakt med døden skal slettes ut. Avtalen dere har med dødsriket skal ikke bli stående. Og da blar vi til neste. Når den susende svøpen farer fram, skal den trampe dere ned. Hver gang den farer fram, skal den rive dere bort. For morgen etter morgen skal den fare forbi, ved dag og ved natt. Bare redsel skal dere få ut av budskapet,
For sengen er for kort til å strekke seg ut i, og teppet er for smalt til å dekke seg med. Herren skal reise seg som på Perasimfjellet, som i Gibeondalen skal hans vrede rase. Så han skal gjøre sin gjerning, sin fryktelige gjerning, og utføre sitt verk, sitt fremmede verk. Derfor, vær ikke spottere, ellers blir båndene strammet til rundt dere. For jeg har hørt fra Herren, herskarenes Gud, at det er fastsatt en utslettelse over hele jorden. Israel inngår altså en pakt med antikrist for å sikre sin militære sikkerhet. Men Gud gjør kjent at det ikke er en pakt med livet, men en pakt med døden. Det er ikke en himmelsk pakt, men en dødsrikes pakt. I stedet for sikkerhet får Israel enda mer usikkerhet. Og Paulus snakker om det i 2. Tessalonikerbrev, kapittel 5. Mens de taler om fred, kommer en brå undergang over dem. Så er jo spørsmålet, vil Israel ta imot antikrist som sin messias? Det står ikke noe om det i Bibelen, at de vil ta imot antikrist som sin messias. Han vil forføre dem og komme som en fredsskaper. Fordi hvis man hevder at antikrist er messias, så legger det visse bæringer på antikrists etniske avstamning og litt sånn. Jeg tror nok at det er en fredspakt, først og fremst, som ligger i den pakten Israel inngår. Og de setter sin lit av ham for sin militære sikkerhet. Signeringen av den pakten ligger altså i framtiden, men det er to forutsetninger som må være til stede og være på plass før trengselstiden kan begynne. Og det første er, når det gjelder antikrist, suverene stater som Israel inngår ikke pakter med hvem som helst. Så derfor må antikrist allerede, når han står fram og inngår pakten, være en anerkjent politisk maktfaktor før trengselstiden kan begynne. Og det andre, Israel som en jødisk stat inngår ikke pakter med hvem som helst. Derfor må Israel som stat med en jødisk regjering være på plass før trengselstiden kan begynne. Og dette har bare vært tilfelle siden 1948. Så derfor er altså dagens moderne Israel en forutsetning at den er etablert før denne pakten kan inngås, og altså skjer det før trengselstiden. Da kommer jeg med konklusjon nummer to. Bibelen forutsetter at det vil være en jødisk stat før trengselstiden. Derfor har den moderne staten Israel en plass i Bibelens profetier. Menighetens bortrykkelse er ikke avhengig av når trengselstiden begynner, men slik vi forstår bibelordet, menighetens bortrykkelse skjer før trengselstiden begynner. Vårt velsignede håp er ikke å vente på antikrist. Han er intet velsignet håp. Han er en forbannelse for alle mennesker og for hele jorden. Menighetens velsignede håp er at Jesus Kristus skal komme i skyen for å hente alle troende til himmelen. Det er det vi venter på. Og vi sier, Maranata, kom Herre, kom snart. Det andre, når skjer byggingen av det tredje tempel? Fordi byggingen av det tredje tempel helt fysisk vil skje før denne samlingen i tro av Israel skal finne sted. Vi slår opp igjen i Daniel kapittel 9 og vers 27.
hvor det er, altså fire bibelsteder som beskriver dette. Det første. I en uke skal han stadfeste en pakt med de mange. Midt i uken gjør han slutt på slaktoffer og matoffer. På avskyelighetens vinge skal det komme en som ødelegger. Det skal vare. Inntil den fastsatte enden skal bli utøst over den som ødelegger. Her står det om offringer. Her står det om slaktoffer. Det står om grødeoffer. Offringer fant sted kun i tempelet i Jerusalem. Så dersom dette skal komme i gang igjen, så må tempelet være bygget opp på det tidspunktet som han bryter pakten i hvert fall. Matteus kapitel 24. Jesus snakker der i Matteus 24 og vers 15. Når dere da ser ødeleggelsens avskyelighet, som profeten Daniel har talt om, stå på det hellige sted. Den som leser, han forstår det. Stå på det hellige sted. Noen tror at det er menneskehjertet, altså en gjenfødt kristens hjerte. Men hvordan i all videste verden kan antikrist ta bolig i en gjenfødt kristens hjerte? Det er en tolkning som er helt hinsides. Det må være snakk om at antikrist setter seg selv i Guds tempel. Og det ser vi i det tredje referansen i 2. Tessalonikerbrev kapittel 2. La ingen forføre dere på noen måte, for den dag kommer ikke uten at frafallet først er kommet, og syndens menneske er åpenbart. Fortapelsens sønn, han er den som står imot og opphøyer seg, og alt det som kalles Gud, eller blir tilbedt, så han sitter som han var Gud i Guds tempel, og viser seg selv fram som han er Gud. Altså, tempelet må bygges opp igjen, før dette kan skje. Og ved det styggelighetens hemmelighet setter seg i Guds tempel. Og så får vi et glimt. Johannes lar oss få et glimt inn i dette i Åpenbaringen kapittel 11. Det ble gitt meg et rør av siv som lignet en målestav, og engelen sto fram og sa, stå opp og mål, Guds tempel, altere og dem som tilber der, men la forgården som er utenfor tempelet være, og mål den ikke, for den er gitt til folkeslagene, og de skal tråkke den hellige by under fot i 42 måneder. Så alle disse skriftstedene, alle disse fire skriftstedene, beskriver altså hendelser som vil finne sted i tilknytning til jødenes tredje tempel. Og alle hendelsene vil finne sted i midten av trengselstiden, hvor tempelet vanæres ved at antikrist setter seg selv i Guds tempel. Ødeleggelsens vederstyggelighet, som det kalles, vil finne sted når antikrist bryter syvårspakten med Israel og setter seg selv i det aller helligste og utgir seg for å være Gud. Og alle som aksepterer hans guddommelighet tar hans merke og hans tall. Du husker kanskje at det sto at en uke skal gjøre pakten fast for de mange. Jeg er så glad for at det ikke står for alle. For det er noen jøder som da vil se, her blir vi forført. Og de vil flykte ut i ørkenen, hvor Herren skal holde sin hånd over dem. Ja, det er altså, tempelet må bygges opp igjen. Da Israel ble egen stat, var Jerusalem i 19 år delt. Fra 1948 til seksdagerskrigen i 1967, hvor jeg for øvrig gikk på Øverås og studerte, og så det som skjedde i Midtøsten, og min interesse for Israel og endetiden virkelig ble vakt. Inntil 1967 var Øst-Jerusalem, som er det bibelske Jerusalem, med Gamlebyen og tempelplassen på jordanske hender. Og i dag er det jo Øst-Jerusalem som er det store stridsemnet.
Jeg mener, der vil Biden opprette et konsulat. Der vil russerne ha en kirke. Der vil araberne ha sin egen, eller Palestina sin egen stat. Det er en veldig kamp akkurat om det området der. I 1967 var et av resultatene at Israel tok over tempelplassen. Med andre ord ville det ikke vært mulig å bygge opp et tempel igjen før 1967, for dette tredje tempelet ville bli bygd på tempelplassen. Og da kom vi til den tredje konklusjonen. Bibelen forutsetter at det bygges et tredje jødisk tempel i Jerusalem. Derfor er den moderne staten Israel, den har en plass i Bibelens profetier. Det tredje spørsmålet. Da går vi til profeten Esekiel, kapittel 38 og 39. Og da er spørsmålet, når skjer den invasjonen som beskrives i Esekiel 38 og 39? Og da er det to ting vi skal se på. Det første er, det er Israel som vi møter i Esekiel 38 og 39. Og det andre, det stedet der disse arméene blir til intet gjort. Hvordan kan vi beskrive Israel når landet invaderes fra nord og angripes? Det leser vi i Esekiel 38. Etter mange dager skal du mønstres. Ved årenes ende skal du komme inn i landet til dem som er utfridd fra sverdet. De er samlet fra mange folk på Israels fjell, de som lenge har ligget øde. De ble ført ut fra folkene, og nå bor de trygt alle sammen. Mot et folk som er samlet fra folkeslagene. Et folk som har skaffet seg buskap og eiendeler og bor i jordens navle. Det Israel som her beskrives er altså en nasjon som er samlet fra hele verden. Og det er en nasjon som har bygget opp igjen de ødelagte byene, som har lagt øde i mange århundrer. En nasjon som er samlet etter å ha blitt forfulgt med sverd. Det er altså en tilbakekomst fra vrede som har skjedd. Og ut fra sammenhengen så er dette en tilbakekomst i vantro, fordi det jødiske folk som vi ser der i Esekiel 38 og 39, de begynner å tro etter denne invasjonen. Det er etter denne krigen at de vender om til Herren. Det som beskrives her har vært sant etter 1948. Uansett hva man mener om tidspunktet for invasjonen til kongene fra nord, Gog og Magog, så er hovedpunktet at denne invasjonen kunne ikke ha kommet før 1948. Ettersom det før det tidspunktet ikke fantes noe Israel som kunne passe inn i beskrivelsen av profetordet. Det andre man trenger å legge merke til der hos Esekiel, det er plassen hvor Gog-hopen beseires, og arméene blir til intet gjort. Og da leser vi i Esekiel 39. Jeg skal vende deg rundt og lede deg fram. Jeg fører deg opp fra det fjerne nord og fører deg mot Israels fjell. På Israels fjell skal du falle, du og alle troppene og alle folkene som er med deg. Dette uttrykket, Israels fjell, markerer jo, du ser kartet der, det markerer altså denne fjellkjeden som er som en ryggrad i landet. Der ligger de kjente bibelske byene, de ligger der. Og fra 1948 og fram til seksdagerskrigen, så lå ikke disse fjellene i Israel, de lå i Jordan. Og de omtales nå som Vestbredden, fordi, sett fra Jordan da. Fra 1948 så hadde Israel mindre enn 5% av disse fjellene innenfor sine grenser.
mens resten tilhørte Jordan. Men siden 1967 har disse områdene vært en del av Israel. Og de kjemper jo også for at det ikke skal være en del av Israel, men det hører med til Israel i det profetiske bildet. Så derfor kunne altså ikke denne profetien om at Gog-hopen skulle falle på Israels fjell bli oppfylt før 1967. Og da kom jeg til den fjerde konklusjonen. Bibelen beskriver et Israel som er samlet til sitt land fra hele jorden før Gog og Magog med sine allierte angriper og faller på Israels fjell. Derfor har den moderne staten Israel en plass i Bibelens profetier. Ja, nå har jeg prekt lenge og vel. Og jeg går inn for landing. Og da har jeg en konklusjon. Bibelen taler om to verdensvide tilbakekomster for det jødiske folk. Den nåværende staten Israel er ikke hele oppfyllelsen av profetiene. Og det er ikke oppfyllelsen av profetiene som beskriver tilbakekomsten i tro, men det er en del av den profetiske oppfyllelsen om tilbakekomst. En tilbakekomst i vantro som en forberedelse for dem. Og der er det viktig at vi bevarer balansen når det gjelder Israel og det profetiske ordet. Det er en oppfyllelse som finner sted like for øynene. Israel får igjen sitt land. Mange blir frelst. Og ryktene melder at det er en vekkelse som skjer i den jødiske verden. Hvor jøder vender om til sin messias, Yeshua HaMashiach, og blir frelst. Men det er likevel en tilbakekomst i vantro. Men der fremme ligger det en herlig tilbakekomst i tro som baner veien for rike for Israel, for fredsrike, for Messias rike. Men ut fra det som var tema for vår samling her i dag, dagens moderne Israel har en sentral plass i oppfyllelsen av de bibelske profetier. Amen. Takk, Herre, for ordet ditt. Takk at vi kan lese det fritt og dele det med hverandre. Takk, Gud, at du har planen klar. Vi priser deg, Herre, for at vi som hedninger, som folkeslag, har blitt podet inn på det gode oljetreet og fått del i oljetreets fedme. Takk, Herre, at du har frelst oss. Takk for frelsen som kommer fra jødene. Og takk, Herre, at vi kan få være med og velsigne ditt folk og be om fred for Jerusalem.